Hello, folkens. Jep, i uke 16 og 17 så skal vi jobbe med selvbiografi, både på engelsk og på norsk. Men med den økta her så skal jeg vise dere nå først og fremst noen mål i forhold til de to fagene. Du skal lære om den sjangeren, om det og hva selvbiografi er for noe, og du skal skrive en selvbiografi både på engelsk og på norsk. Det er målet. Kan gjøres på forskjellige måter, men når du gjør det på engelsk så følger du questboka, når du gjør det på norsk så følger du Zeppelin lesebok. Men selvfølgelig når du jobber med norsken så kan du gjerne bruke noe av det du har lært i engelsken og motsatt. Det er ikke noe problem. Som arbeid akkurat i dag så skal du lage et tankekart der du skal skrive navnet ditt i midten og lage et tankekart om deg selv. Tankekartet skal du lage i PowerPoint. Du skal ta utgangspunkt i side 212-213 i Zeppelin lesebok 7. Her ser du et tankekart som handler om meg. Og hvis du ser på de svarte rundt her nå, så er det de punktene som står på side 212 og side 213. Og utifra dem igjen så skriver jeg da forskjellige ting. Og det er det her du skal bruke når du da etter hvert skal skrive en egen, eller skrive en selvbiografi. For å lage disse strekene som er rundt her, så går du på Sett inn og på figurer. Så bruker du den streken der, eller linja, og lager en sånn en. Den blir da automatisk blå her hos meg, og da gjør jeg noe oppi her til svart. Kan også gjøre den tjukkere, tykkelse her, hvis jeg vil det. Det er ikke noe lurt å ha så veldig stor skrifttype. På den i midten så har jeg, ser du, bare 28, og så blir det mindre og mindre. Her utenfor der så har jeg 24, og den ytterst så har jeg 20. Så har jeg 18 på den som går ut ifra den blå igjen. For å få det mest mulig oversiktlig så har jeg svart, den som går ut fra Grete. Utifra de svarte igjen så er det blå. Og skal jeg ha noe mer ut der, så tar jeg det gult. Når jeg skal ha flere sånne linjer nå, så kan jeg trykke på linjen og markere den. Og så bruker jeg PC-tastaturet, så trykker jeg på Ctrl-C. Da kopierer jeg. Og så bare trykker jeg et annet sted, så trykker jeg Ctrl-V, så får jeg en ny strek. Så jeg flytter på den, og jeg kan snu på den. Og dra inn lenger og sånn, og sett den sånn som jeg vil. For eksempel her når det kommer til kjennetegn, så er det ytre og indre kjennetegn. Det har vi jo jobbet med før. Så da skal jeg sette inn en tekstboks her. Som jeg kan flytte på etterpå hvis jeg vil. Kjennetegn for meg for eksempel, er jo det at jeg har blå øyne. Øyne. Trykker på format oppi her, går på figuromriss, velger blått. Kanskje jeg velger blått, så må jeg markere den rundt her nå, da den er markert rundt. Den var ikke helt ferdig, for du ser de andre blå, de er litt tjukkere. Da går jeg på tykkelse der, og lager dem da like tjukk som de andre. Så kan jeg også i tillegg da, for å gjøre mindre, så jeg får plass til mer rundt. Andre kjennetegn kan jeg ta ut fra den her. Det er litt kortere. Jeg kan også kopiere tekstboksen. Hvis jeg markerer en tekstboks, så trykker jeg Ctrl-C. Trykker utenfor, trykker Ctrl-V, så får jeg en boks til som jeg kan dra med meg sånn. Så kan jeg skrive visk ut det som er inni, og så kan jeg skrive da for eksempel langt hår. Nå ble den litt større. I og med at jeg har kopiert fra en svart tekstboks, så da gjør jeg bare sånn, og så kan de tillegg da rundt her være blå. Det var litt dumt, jeg kunne ha kopiert det fra en blå enn fra før av. Sånn. Fortsatt ikke ferdig, det er masse å skrive om ifølge de punktene på side 212 og 213, så du er nødt til å bruke det. Og lage dette tankekartet ganske så stort. Vær nøye, for du skal samtidig lære deg å bruke PowerPoint. Det
jeg også et lite delmål i denne oppgaven her. Lykke til! Lagre det på skya, lagre det med et navn, for eksempel selvbiografi, sånn at vi vet og lett å finne det igjen. Flott! Ha det!